Viken Folkehøgskole. Jeg bruker å være her sånn en gang I året og holde et foredrag om låtskriving. Så det skal jeg nå. Fint her, altså. Jeg skulle jo til et annet bygg, selvsagt. Det jo bygdom her. Det skal de skape I verket. Hadde rønt. Hei! Hvor stille det var. Om livet. Jeg har med selfie-stikken min. Nå det, dette noe de gjør dette hver lørdag, vet du? Det gjør vi, vet du. Da det musikkbørs, med, hvor vi da finner... Det musikkbørs dette? Musikkbørs, ja. Det beste folk de kan finne, så kommer de her for å inspirere elevene til... Nå skal vi prate om låtskriving. Ja. Det blir spennende. Hallo, Viken! Hei! Kan alle si hei, vloggen? Hei, vloggen! When you lose your own soul, people search for possessions, try to make their heart whole. What does it profit a man to gain the world when you lose your own soul? People search for possessions, try to make their heart whole. Man kill man. Hvis du har tenkt at du skal liksom gjøre det til en karriere og har lyst til å bli bra og har lyst til å synge på engelsk fordi du synes det klinger finest eller fordi du har lyst til å nå et internasjonalt publikum så må du alliere deg med en engelskspråklig tekstforfatter hvis du skal gjøre det bra. Det egentlig teksten, for innimellom synes jeg den skikkelig bra, og innimellom synes jeg den ganske platt. Sånn at hvis du, for at det noen bilder, for eksempel, når du plutselig sier langt ut I sangen, så sier en filosof med dysleksi, som jo et helt herlig bilde, og som sånn, men det står ut som en litt sånn rar vorte, for det kommer så langt ned. Vår og vind, deg og Jeg har en slags ambivalens I forhold til sosiale medier, men for det aller meste så digger jeg det. Det jeg ikke liker med det at jeg blir veldig oppslukt av det, at det tar veldig mye tid. Men det ikke mulig å... I hvert fall hvis du skal være artist da, hvis du skal ha en slags karriere som en type som skal stå på scenen og vise fram noe du har lagd, og noe der, så er det jeg vil påstå helt uaktuelt å ikke bruke det. Rett og slett. Og jeg mener jo at den, sånn som dette fungerer nå, så man egentlig, man må rett og slett bare se på seg selv som et produksjonsselskap, man skal si, som leverer innhold på mange plattformer, og du må gjøre det daglig. Takk for meg! De reiser seg! Mye energi, ass, av å møte folk, ikke minst å møte unge folk som liksom på høgget og vil lære og kommer frem og spør ja, det sånn og sånn, du, den delen I den låten mi, hvilken var det du mente egentlig, var det den som var for lang, eller var det du tenkte der, skulle det være
herlig.